kommer vi til å flytte hit nå. Så dette her ordentlige folk. Og jeg mener ordentlige folk. Så da drar jeg og henter Tobias, og så flytter vi hit. Flytter inn der. Her er sterk wifi, alt som er, og dette her ordentlige folk. Og jeg snakker om ordentlige folk. Så drit i denne jævla 1200 robotter jeg betaler på dem rommet der oppe. Det ikke er noe wifi, ikke en drit. Vi flytter hit. Dette her HA-folk. Ordentlige folk. Ikke noe tull, ikke noe bullshit, ingenting. Han som sitter der i røde skjorta, det han som sjefen. Så ja, vi blir her etter passet klart.